I was young and scared, afraid to say the truth. I thought no one cared when everything was new. Nå er vi på første innspillingsdag, første scene som skal skytes. Det jo Erlend Bratland som skal skyte musikkvideoen sin til Thunderstruck, og det tror jeg kommer til å bli magisk. Bra crew, blitt ganske imponert over regissøren. Dette her blir faktisk veldig bra, tror jeg. Så vi har en 7 timers dag, vi kommer til å bare gønne på, og det blir, jeg gleder dere til musikkvideoen, det blir magisk. Det en grunn til at jeg manager, ikke sant? Oi! Chances still searching for the answers on my own, but I don't feel alone. It's a mystery how we create our own history. Ja, så riggen jo min idé, liksom. Var det min idé? Nei! Hvem sin idé var det? Det var jeg som kom på utsnittet! Vi jobber sammen, som du skjønner. Alle sammen arbeider, det vi som hånd i handsker, alle sammen. Jeg heter Espen. Jeg heter Øyvind. Og vi er produsenter. Det er det vi er, produsenter. For denne fantastiske produksjonen, som nå er inne i sin andre dag, siste dag. Ja, vi er veldig fornøyde. Nå skal vi banke på. Fordi at jeg hadde fikset et bad. Vi skal spille inn baderomsreden. Men regissøren sa at det badet var for fint. Så jeg må finne et nytt bad, og da må jeg gå og banke på dører. Det passer ikke deg. Nei, men den er grei. Takk skal du ha. Så får jeg 100 okser som springer rundt i ringen bakom deg. Løp deg inn. Hvis du vil begynne å røyke når du 12 år, Honey Rose, for deg som ikke er glad i. Er det ikke jeg? Nikotin. Men du ikke røyke en dritt. Bare kast deg sånn, ferdig. Sokker, du, de kaster penger. Jeg er sikker. Vet du hva? Fabian, han helt drøy til å være 13 år. Jeg synes han var bedre enn Erlend når han var 13 år. Håper ikke Erlend hørte det. Men Fabian har vært dødsdyktig. Han flink, han hører etter. Han gjør akkurat det han får beskjed om, og han greier å tenke selv også. Så han perfect for the role. Jeg synes at badet var den morsomte scenen. Når du tok eyeliner i øynene. Vi high-fiver hver eneste gang han gjør noe bra. Det er hele tiden.